fram til oppsattelen. Det kommer masse folk, så jeg måtte jo bare slå av. Og så kan jeg prøve å lytte av den mer av det da. Necrophony, hva hører din? Hva den sier? Hei. No rubbish, not here. Hei. Det samme folk her, men jeg skal lytte av litt. Det er litt dumt. Får nå bare slå av her nå. Så... Eller slå av her. Det er dumt. Hør det, ja. Folk. Ok. Hei folkens, jeg i byen. Jeg fant en gammel kirkegård. Det en del folk som prater. Bort meg litt bort med om det byoriginalene der. Jeg kan ikke kjille med noen sykehjemmer, så det er kanskje ikke så bra, men jeg tenkte jeg skulle bare ta litt av kort. Vi ser om jeg finner hva faen jeg. Om jeg ikke har på nettet. Ja, det er bra. Jeg tenkte jeg skulle prøve litt av den av Necrophonic. Det var en del folk her som må være kjempe. Så, ok. Jeg er på en liten kirkegård. Er denne plassen hømt av? Who is us? Laura? Who is Laura? Jeg tenkte jeg skulle gå litt bort til der og se. Hei. Jo, si hei til meg. Det ser som at det er veldig kramlig bort her. Det er veldig sånn som mitt skjer meg. Da er jeg fin med den. Men jeg må jo komme hit, og det er jo ikke så bra. Men jeg kan jo sette på Necrophone. Men det er litt forstyrrende. Det ser som det er en... Jeg tar... Ups, det er jo ikke bra. Ja, nei, jeg må bare fortsette litt og hørte litt. Jeg visste ikke at det var sånne folk heller, ja, men jeg kan gå bortover der. Slår av litt i sekund, så kommer jeg tilbake. Det er en liten kirkegård. Er den her hunta? Ja. Hei. Hei. Mam sa hei. Me, who is me? She is the woman that looked at a little park. Who say here? Hey, how you do? Nå er det ikke så bra skjer i folken her. Hva gjelder veien her?
Okay. Her står det noe litt av den nå, så det kan være litt interessant. Hallo, who say hello? Kan jeg fortsette litt med noe for meg? Så kan jeg jo slå av. Hallo. I originalen av morgenen hvis det litt regner. Bråk, men det stoppet jo. Hjelmer meg jo litt av den, men det er litt bråk. Jeg må slå. Jeg får noen prøve på fyren. Det kommer masse folk, sånn. Jeg måtte jo bare slå av, og så kan jeg prøve å lytte av den mer av det da. Necrophonic, hva hører din? Hva din sier? Hei, no, Robby's not here. Hei. Det er samme folk her, jeg har ikke lytt av litt. Det er litt dumt. Får nå bare slå av den nå. Så jeg bare slår av litt sånn dumt. Hør det, ja, folk. Ok.